Folkens, vi har tatt turen til Hummelfjell og Tos Arena her i Os i Østerdalen, og denne uken så er det NM i rulleskiskyting. Rennleder Kjetil Sæther, det er rekorddeltakelse. Ja, vi er veldig fornøyd. Vi har 360 deltakere, så det ser veldig bra ut. Hele Norgeseliten kommer også? Ja, det gjør de, heldigvis, og det blir spennende dager her. Og som dere ser, folkens, så er det sommervær her i Hummelfjell i dag, og det er det meldt hele helgen, så husk solkrem for de som kommer, og kommer du ikke til arenaen, så kan du følge oss direkte på skiskyting.no.